I dag fikk vi et svar på hvordan tingenes tilstand er for dyrevelferden i norske svinebesetninger, for på over halvparten av gårdene som Mattilsynet besøkte, ja, der ble det funnet avvik. Funnet de ble presentert i sluttrapporten fra Nasjonal tilsynskampanje fra dere i Mattilsynet, Ingunn Midthun Godal. Der er inspisert altså en firedel av besetningene, og hva slags avvik snakker vi om? Det vi snakker om, det er nok strø, som er viktig for at grisen skal ha et godt sted å hvile. Så snakker vi om rotematerialet, som er viktig for at grisen skal kunne utøve sin naturlige atferd. Rotematerialet, altså rett og slett sikker trynet ned i søla. Rett og slett. Og så handler det også om syke og skadde dyr og håndteringen av de. Men så har jeg lyst til å legge til, du nevnte at vi har vært i en fjerdedel av besetningene, det er ca. 582 grisebesetninger, så vi har nå en veldig god oversikt og god kunnskap om hvordan norske svin har det. Mm. Er dere overrasket over andelen avvik? Jeg har lyst til å si først at vi ser stor variasjon. Så vi ser jo avvik, som du nevnte, i mer enn halvparten av tilfellene, og det mener vi ikke er godt nok. Samtidig så ser vi også mange som driver godt, og flere som driver bedre enn det som regelverket krever. Men det hjelper jo ikke så mye for de som ikke gjør det. Det er jeg helt enig i. Og da er det jo viktig at bonden, som har ansvaret for grisens velferd, og som er i fjøset hver dag, tar ansvar for å bedre dyrevelferden der det ikke er godt nok. Mm. Så har det vært mange avsløringer i dokumentar på NRK, og aktivister har filmet forhold for særlig svin som absolutt ikke har vært på det nivået det skal være. Ville dere kommet dit dere er i dag uten at det var andre som påpekte dette? Det er jo et viktig spørsmål. Vi satte i gang med en lokal tilsynskampanje i Rogaland før både griseindustriens hemmeligheter og før de avsløringene som var i mai 2021. Og så har jeg lyst til å si at det bildet vi ser er et annet enn det som er trukket fram i disse to programmene. Annet hvordan da? Annet på den måten at det ikke er representativt, og at vi har sett på et mye større antall gårdsbruk, sånn at vi nå har et godt grunnlag for å si hvordan det står til for dyrevelferden for norske svin. Mm. Bjørn Gimming, leder av Norges Bondelag. Hvordan reagerer du på denne sluttrapporten? 56% med avvik, er det sånn det må være? Nei, dette her er ikke godt nok, og vi hadde håpet at tallene skulle være bedre, så her må det komme forbedringer i svineproduksjon i Norge. Samtidig så viser det også Mattilsynets rapport at det er veldig bra i mange dyrehold, og det er forskjeller mellom dyrehold, altså det er variasjon her. Det sier også noe om at det er fullt mulig å drive godt dyrehold med god dyrevelferd i svineproduksjon i Norge, dersom man følger regelverket. Og de erfaringer... Så det er ikke noen unnskyldning da for ikke følge det, selv om man synes det er knappe marginer, selv om man synes at påleggene kan være dyre? Nei, altså bonden har uansett ansvar for dyrevelferden, og vi mener at det skal drives i tråd med regelverket. Og erfaringen fra kampanjen viser også at det er mulig. Det er mulig å drive svineproduksjon i tråd med regelverket og ha god dyrevelferd. Den erfaringen som rapporten der gir oss, må vi bruke for å heve standarden i hele sektoren. Mm. Og så har vi, og du har vært her i studio flere ganger selv, diskutert dette gjennom flere år, og likevel så er det altså 56% med avvik. Ja, og så er jo de avvika, og regelbrudda, de er av ulik karakter. Det er, men det er jo sånn at du skal godta regelbrudd? Skal ikke godta regelbrudd, men som rapporten viser, så er det flest avvik på strø- og rotematerial, og det betyr jo ikke at det nødvendigvis er ikke bruk av det i hele tatt. Det er også variasjon innenfor hvor mye det er, og vi trenger en bedre nivellering av bonden, slik at man er i tråd med regelverket. Så noen bruker for lite, noen få bruker ikke i det hele tatt. Det er ikke bra. Men det sier meg også at når det er strø- og rotematerialet som på et vis er det mest hyppig forekommende avviket, så er det mulig å få til forbedring raskt gjennom å heve den kunnskapen og rutinene hos bonden. Men i motsatt ende da, en firedel behandler ikke skadde dyr. Hvorfor gjør man ikke det? Og her vil jeg si at vi mislykkes. Det er ikke bra i det hele tatt. At så mange dyr ikke får riktig oppfølging, og for få dyr avlives. Bonden må få bedre kompetanse, bedre forståelse av når et dyr har en prognose for å kunne bli bra igjen gjennom behandling, og når prognosen er så dårlig at dyret faktisk må avlives. Det må skje hyppigere, slik at dyr ikke står og lider. Men hva kan forklaringen være på det? Handler det om økonomi? At man må avskrive
det som svin? Nei, det tror jeg ikke. Fordi veldig mange av de dyra som her må avlives, de vil uansett ikke bli til mat. De kan ikke transporteres, og de vil ikke bli akseptert på et slakteri som mat. Så det handler om å øke kompetansen til bonden, og sørge for at de dyra faktisk blir avlivet, når prognosen uansett ikke er god nok. Når du driver med dyr, burde du ikke vite det? Jo, også, men så ser vi det at mange kvir seg nok noe for å avlive dyr. Det er også en belastning, men det er ikke noen unnskyldning for at dyr står og lider. Derfor så må den kompetansen bli bedre, og vi trenger også å øke den da, kompetansen hos bonden, og de dyra som har prognose for å kunne bli bra igjen, de må få rett oppfølging og behandling av veterinær. Godal, forteller dere dette, dere også, at dere må fortsette å komme på uanmeldte tilsyn videre? Det å komme på uanmeldte tilsyn er jo en viktig del av de verktøyene vi har for å bidra til regelverksetterlevelse, og at bonden tar det ansvaret han har i forhold til dyrevelferd han eller hun har. Så ser vi jo gjennom denne grundige og omfattende tilsynskampanjen vi har hatt nå, at det er noen områder hvor vi kan være enda bedre på å veilede om hvordan regelverket skal forstås. Og vi jobber nå med to veiledningsvideoer som sier noe om hvordan man skal bruke strø- og rotemateriale for å sikre at det blir lett å forstå og lett å etterleve regelverket på de punktene. Men jeg tenker igjen da kanskje mest på det som er den andre enden, som handler om de som ikke behandler skadedyr eller avliver dyr som er skadet. Det blir jo viktig for oss å følge opp de besetningene hvor det har vært flere avvik, og det er ca. 10% av besetningene som har hatt fire eller flere avvik. Og det er klart at de må vi følge opp på en god måte. Og der skal vi også bruke de virkemidlene vi har til rådighet for å sikre regelverksetterlevelse. Men det er altså ikke bare dere som kommer på besøk til grisefarmene. Tor Gropstok, du er da etolog, altså lærer om dyrs adferd i naturlig miljø, også talsmann for Nettverk for dyrs frihet. Hva synes du om denne sluttrapporten? Dere har jo indirekte bidratt til den. Den sluttrapporten her, den viser jo mye som det våre avsløringer også har vist, at dyrevelferden i norsk grisindustri er alt for dårlig, og at grisindustrien ikke klarer å rydde opp i de problemene de har. Det har jo vært avslørt gang på gang, og grisindustrien har lovet bot og bedring, men likevel så ser vi nå at det er lovbrudd hos de fleste griseprodusentene, og det er kjempealvorlig, og det krever mye sterkere lut enn det vi hører her og det vi har sett tidligere. Men samtidig har jo litt av kritikken mot deres avsløringer da vært at det har tatt noen gårder. Her har man gjort et ganske omfattende arbeid og vist et større bilde, så sånn sett så burde du vel også egentlig være glad for denne rapporten? Ja, vi er glad for at Mattilsynet gjør dette arbeidet, og at vi får et godt faktagrunnlag for denne debatten, og så viser jo da det faktagrunnlaget ganske sjokkerende tall. Vi har allerede et svagt regelverk som ikke sikrer god dyrevelferd for norske griser. Du kan holde en gris på en kvadratmeter med betong, de får aldri komme ut, de får ikke se sollys. Altså, det er et ganske svagt regelverk, og likevel så ser vi da i denne godt varslede kampanjen fra Mattilsynet at over 50% bryter regelverket. Da er det ikke enkeltprodusenter det er problemet med, da er det et system med alvorlige problemer. Sandra Borch, landbruksminister fra Senterpartiet, har sittet tålmodig og hørt på de tre andre. Hvordan synes du norske griser egentlig har det? Nei, det er jo klart det vi har fått nå i den rapporten fra Mattilsynet er ikke godt nok, som også næringen har formidlet i dag. Det må gjøres tiltak. Og så sies jo også at man har virkemidlene i dag og regelverket for å gjøre de tiltakene. Vi ser at halvparten er brudd, men mesteparten av det er rundt rotemateriale og strø. Der er det enkelt å gjøre tiltak raskt. Det er alle enige om at ikke det er så alvorlig. Og så ser vi også at det er store variasjoner fra region til region. Så kunnskapsoverføringer fra de ulike regionene tror jeg også kan være en viktig løsning, i tillegg til at vi hele tiden må fokusere på kompetanse. Og så kan jeg si at fra regjeringens side så jobber vi jo nå med en omfattende dyrevelferdsmelding som skal komme i løpet av neste år, som også kommer til å være, eller rapporten i dag kommer til å være et viktig grunnlag for det regjeringen skal gjøre der. Men vi har jo hatt noen runder her og flere steder hvor vi gang på gang har konkludert med at funnene som vi presenterer ikke er godt nok. Har vi da riktig regelverk, Borch? Ja, og på mange av de regelbruddene i dag så er det enkelt å oppfylle regelverket. Det er ett eller to punkt som ikke er fulgt opp. Enkelt å la være, virker det sånn? Jo, nei, altså jeg tror også at norske bønder er veldig opptatt av at dyrene sine skal ha det bra. Det betviler jeg ikke. Og så ser vi at i enkelte, eller 10% av tilfellene som er
Mattilsynet har hatt tilsyn på, så er det, har man flere brudd. Og det er jo der man har flere brudd, man også må gå inn med tiltak. Og så vil jo jeg si at det er ikke sant at det ikke utføres tilsyn i dag. Det gjennomføres jo gjennom dyrevelferdsprogrammet til næringen selv. 3 tilsyn for de sårbare produksjonene i løpet av året, og 1 tilsyn på resterende. Men det er klart, vi må jobbe for å bli bedre. Det regjeringen er opptatt av, også utvikle og se på regelverket i tilknytning dyrevelferdsmeldingen. Men kjapt og raske tiltak, så må næringen også ta tak selv. Kroppstokk, hva synes du er det mest graverende i funnet? Det er mye graverende her, for å si det sånn. Men jeg tenker det Sandra sier om at næringen må ta tak. Jeg er for så vidt enig at næringen må ta tak og starte på en utvikling hvor man lar dyra få komme ut og lar dem få bedre levemiljø. Men vi har også gitt næringen nå så mange muligheter til å rydde opp i ting, og de har vist gang på gang at de ikke klarer å gjøre det. Så at nå tror jeg vi trenger at politikerne tar alvorlig tak i regelverket. Det er 20 år gammelt, dette regelverket, og har ikke tatt inn over seg den nye forskningen vi har fått på dyrs behov. Grisene trenger betydelig mer plass enn en kvadratmeter for å få god dyrevelferd, og der trenger politikerne å være tydelige og sende signaler og endre regelverket sånn at grisene får mer plass, og de får komme ut og utøve den adferden som de har behov for. Vi hører hva bøndene sier der først, Jimmy. For det første vil jeg si at vi har et strengt regelverk i Norge, et godt regelverk i Norge, som skal sikre at vi kan drive matproduksjon med husdyr, med god dyrevelferd. Norske bønder er veldig opptatt av dyrevelferd, og vi har jo selv lansert dyrevelferdsprogram som et verktøy for å få til forbedringer. Og vi er i en positiv utvikling. Men jeg skulle ønske at den positive utviklingen hadde gått fortere. Men gjennom dyrevelferdsprogrammene så får vi avdekket avvik eller regelverksbrudd. Og de avvika blir stanset, de blir lukket, og gjennom den prosessen så får vi også endring i rutiner, og også endring over tid med holdninger, dersom i noen få tilfeller det er tilfelle. Så vi jobber systematisk. Jeg skulle ønske meg en raskere framdrift, men det er ingen tvil om at vi er inne i en positiv utvikling. 100% velferd får vi vel aldri, Sandra Borch, men når vil du være fornøyd da? Nei, altså vi må hele tiden utvikle både, altså se på dyrevelferd. Det er, vi ser at samfunnet utvikler seg, endrer seg. Dyrevelferd må være fokus hele tiden, og da må vi bidra til å gjøre de rette tiltakene. Men jeg tror akkurat på svin nå, så tror jeg vi har også, eller svinenæringen har mye å lære av hverandre. Det er mange som har god dyrevelferd og vel så det. Man kan bidra med kunnskapsoverføring mellom de ulike regionene for å nettopp bidra til til å få ned avvikene. Og særlig der man opplever 1-2 avvik som er knyttet til strø og rotemateriale, og det forebyggende nettopp for at du ikke skal komme til de neste avvikene som utgjør en skade for dyret. Helt ærlig, Godal, tror du vil få veldig annerledes resultat om du gjør dette om et år? Jeg er en optimist med tanke på å se forbedring, og så er det en god nyhet. Du har ikke drungen i ja. Hva sa du? Du kom ikke med drungen i ja der. Nei, det for meg er det jo viktig at det er dyreier som har ansvaret, og at alle aktørene rundt bonden må bidra til at dyreier kan ta det ansvaret. Det gjelder næringen selv, det gjelder andre aktører, slakteriene og så videre, og det gjelder også Mattilsynet. Og vi må jobbe godt sammen. Og så er det en positiv nyhet som ikke er nevnt hittil, og det er at vi også har undersøkt veterinærenes bruk av smertelindring og bedøvelse i forbindelse med kastrering av smågris, og der har vi ikke funnet noen avvik. Og det var et av de punktene som var viktigst i denne grisindustriens hemmeligheter som var på Brennpunkt-dokumentaren. Da var også det nevnt. Takk skal du ha, Ingunn Mytten Godal, administrerende direktør i Mattilsynet. Takk til Sandra Borch, landbruks- og matminister fra Senterpartiet, Bjørn Gimming, leder av Norges Bondelag, og Tor Gropstokk, etolog og talsmann for dyrenes rettigheter.